målet mitt at dere skal lære noe praktisk, sant? Både for dere selv og for pasientene dere. Og det som dere lærer på depresjonsdagen veldig nyttig personlig. Det noe jeg har hatt nytte av personlig, så det disse depresjonsteknikkene. For alle kan bli deprimert. Alle kan bli, eller vi trenger ikke si deprimert, alle kan ha tøffe dager. Alle kan føle seg litt nedfor. Jeg tror faktisk fra i dag, på grunn av det du sa, jeg er også enig med det du sa, du skal prøve faktisk å unngå ordet deprimert litt grann. Fordi det så sykliggjørende, for å si det sånn. Det en diagnostisk kategori som vi da bruker i øst og vest, uten at det egentlig skikkelig depresjon. For så vidt det noe som depresjon. Det kan vi også diskutere. Alt som i denne ICD-10-manualen, eller DSM-4-manualen som vi bruker, bestemt i komité. Det bestemt i komité, disse diagnosene her. Det ofte ikke noe særlig vitenskapelig bakgrunn for hva som skal skille den lidelsen fra den lidelsen. Det bare vi har bestemt oss for å definere ordet på den måten, at da skal du ha så og så mange symptom fra den kategorien, og så og så mange symptom fra den kategorien, så du deprimert. Så ingenting som i disse store manualene har det noe som helst slags biologiske markører, som vi sier på. For eksempel hvis noen av dere har vært til legen og sier at dere har halsinfeksjon, ja, vi skal se på det da. Ta en blodprøve for å se om det er virus eller om det er infeksjon. De har alltid prøver de kan ta, men det har ikke vi. Så mange av disse tingene det egentlig bare orddefinisjoner. Det ikke noen egentlig sykdom eller noe som helst som ligger bak dette her. Til og med sånne ting som vi kaller for schizofreni og bipolaritet og så videre. Det bestemt i komité hva som skal telle for å få en sånn diagnose. Så den der linja der så viktig. Og tenk at noen som sier at jeg bipolar, den personen ikke forskjellig egentlig fra en annen person, bortsett fra han har litt mer ekstreme ting enn vanlige folk har. Det litt mer opp og ned enn andre folk, men det ikke noe i veien for at den personen kan bevege seg inn mot midten igjen og få en atferd som normal. Så jeg veldig imot når folk sier jeg psykisk syk. Psykisk syk, så jeg forskjellig liksom fra deg. Det ingenting. Jeg har prøvd å finne hva som sykdommen i schizofreni for eksempel i over 100 år, og de finner det ikke. Det eneste jeg finner ut at de som har tatt antipsykotika i 30-40 år, de har ganske skrumpa hjerner. Når du sier sånn, de får veldig store ventrikler, for det mindre hjernemasse igjen rett og slett, for det medisinen har tatt vekk. Men folk som ikke har vært medisinert, de får ikke den effekten. Så de har leita i 100 år på hva som biologisk feil med de som har såkalt schizofreni. Det finner de ikke. Sammen med depresjon. Kan ikke finne blodprøver som viser det. Kan ikke vise det på scan, og så videre. Så det like godt å tenke på den linja der. Det bare det at du tenker litt mer negativt enn mange andre, og det kan vi hjelpe deg med. Vi kan hjelpe deg med å forandre den negative tenkemåten. Ok, så da kommer vi til ABC-modellen, som virker like godt på helt normale folk, som på folk som kaller seg for deprimert. Så du har den utløsende hendelsen, for eksempel det at psykologen ikke helser. Okay. Så har du B, tanker eller tolkninger om det som skjedde. Han liker meg ikke, ingen liker meg, og så videre. Ja. Og så får du da en følelse og adferd som resultat av B, ikke av A. Sant? Hvis dere visste det at psykologen ikke skulle helse, du var så proff, det der, jeg føler meg veldig varetatt. Sant? Ok. Eller, du bryr deg ikke, jeg kan like godt gå og henge med, for ingen glad i meg, for ikke du helste på meg en gang. Så reaksjonene de følelsesmessige reaksjonene som vi får, det på B. Og ser dere hva som fordelen med det? Hva som revolusjonært med den tankegangen der rett og slett? At det B-en som skaper våre psykiske problemer, ikke A-ene. Hva som fordelen med det? Yes! Det kan gjøres noe med. Tankene våre kan vi gjøre noe med. Ja. Hvordan du har det, kommer an på hvordan du tar det, hvordan du tenker om det. Sant? Den en sånn god huskeregel for kognitiv terapi. Så hva kan vi gjøre? Jo, vi kan gripe inn på B. Vi kan gripe inn på tankene våre. Det det som flott. Og så tenker alle, nei, men disse tankene mine,
det noe jeg ikke kan kontrollere her i verden, så det tankene mine. Det mange folk som tenker. Nei, det bare fikk tanken. Det bare kom. Ok, så kan vi kontrollere tankene våre, tror jeg. Har dere noen gang kontrollert tankene deres? Helt sikkert. Vi gjør det mye mer enn vi tror. Vi kan forandre tankene, vi kan forandre tolkningene, vi kan komme med alternative tolkninger. Kanskje det var fordi, eller kanskje det var fordi. Ja, vi kan ha mange alternative tolkninger. Tankene våre er faktisk sannsynligvis det eneste vi kan kontrollere. Altså når vi gjør en bevegelse, så gjør vi som regel den bevegelsen fordi vi har tenkt å gjøre den bevegelsen. Når jeg sier et ord, så sier jeg det fordi jeg har tenkt det først. Så vi kan forandre den ytre verden, men det er fordi vi har tenkt tanken først. Så det er sannsynligvis bare tankene vi kan kontrollere i denne verden. Men de fleste tror at de ikke kan kontrollere det. Det er det som er litt tragisk. At vi har gått på skolen i så mange år og lært så mange byer i Belgia og hvordan vi skal konstruere rettvinkla trekanter som vi aldri har fått bruk for. Til og med jeg som syntes det var så gøy å konstruere sånne trekanter, aldri fått bruk for det. Men har vi lært om hvordan vi kan kontrollere tankene våre? Ikke et pip om at du kan velge å ha en positiv tanke i stedet for en negativ tanke, og hva du skal gjøre for å kunne sette inn de negative tankene sette inn de positive tankene i stedet for de negative. Så, med pasientene våre så kan vi vise deg eksempler på at det faktisk går an å kontrollere tanker. Her kommer noen litt enkle eksempler på hvilken måte kan vi kontrollere tankene våre. Her er noe som dere sikkert ikke har hørt noe om noen av dere. Submodaliteter. I all verden, hva er det for noe? Veldig fascinerende. Noe som mange folk ikke tenker over i det hele tatt. Det er en modalitet er enten det visuelle, auditive, eller det vi kjenner på kroppen. Det vi kaller for modaliteter. Så innenfor synet så har vi submodaliteter. Vi kan se ting i farger, vi kan se ting i svart-hvitt, vi kan se ting langt borte, vi kan se ting nær. Har ikke dere vært borte i submodaliteter da? Vi kan se ting langt borte, vi kan se ting nær. Hva er det for en teknikk som bruker det? Swish-teknikken, yeah, you got it! Sånn, at vi har, uten å spørre pasientene om det går an å se for seg den fæle hunden langt borte eller nær. Jeg har ikke spurt dem om de klarer det, vi bare tar det for gitt at alle kan liksom ta det bildet og så tenke seg at det forsvinner langt ut. Så vi trenger ikke å si at nå skal vi drive med submodaliteter. Bare si at ting kan være langt borte og ting kan være nær. Ok, greit. Så bare tenk på det. Tenk på en person dere kjenner. Så tenker dere at dere ser den personen rett foran dere. Tenker dere at dere ser den personen 10 meter borte. Ja. For de aller fleste er det veldig gjennomsiktig, og liksom som om den personen står 10 meter borte. Vi skal forestille oss det. Kan dere forestille dere bilder av en dere kjenner i svart-hvitt? Ja. Det klarer faktisk lettere enn å flytte det frem og tilbake. Men sånt varierer veldig. Noen synes det er lett, noen synes det er vanskelig. Kan du forestille deg ansiktet til den du tenker på, nede til venstre, midt foran deg, oppe til høyre? Ja, vi kan gjøre det. Og mange bruker disse her submodalitetene faktisk til å kode ting for seg selv. En veldig artig ting som dere kan prøve på dere selv, er å tenke på forskjellen på X-a. Altså, folk som er ferdig med, som er helt ferdig med, og den som er sammen med, for eksempel, eller den ikke har blitt ferdig med. Så vil jeg ofte si det at de X-ene som man er blitt ferdig med, de er kommet veldig ut til siden, de er ganske små, og de er svart-hvitt. Syns noen da. Folk er helt individuelle på dette her. Men det koder det som regel nedtoner, sant? Det er ute i periferien, og det er svart-hvitt, eller det er langt bak, eller noe sånt, og små. Mens de som det er enten stor kjærlighet for, eller store konflikter i forhold til, de er der, full 3D, full farge, alle følelsene er på topp i forhold til den. Så da kan en faktisk gjøre, hvis en har en sånn X som en ikke kommer seg over, som faktisk ligger foran her, i full farge og 3D, kan en ta den X-en bevegende bak der de andre ligger, i svart-hvitt. Og plutselig, wow, for en lettelse. Og sånne ting går det faktisk an å gjøre. Så submodaliteter kan vi forandre på. Vi kan tenke på stemmer. Og dere tenkte over det at dere tenker utrolig mange setninger hver dag.
de som har telt regner med å tenke omtrent 60 000 setninger per dag. Fulle setninger som vi sier til oss selv. Det er helt utrolig hvor mange sånne setninger som går der i bakgrunnen nesten hele tiden. Og vi merker ikke det før det kanskje utløser noen følelser som vi tenker, hva var det jeg tenkte nå? Ja, nå sa jeg nettopp til meg selv at jeg er en rotekopp, ja. Den hadde gått der en halv time omtrent, denne rotekopp-tanken. Okay. Men så kan vi også bestemme oss for å tenke på stemmen til en person som sier, som synger ja, alle fugler for eksempel. Ja, på nød så kan vi klare å forestille oss det. Vi kan si ting repetitivt for oss selv, amerikanerne er veldig flinke på det. Si, jeg tjener $1 million i året, jeg tjener $1 million i året, $1 million. Sånn at de sier at hvis du skal ha en sånn affirmation, så skal du si det ikke sånn at jeg vil tjene $1 million i året, for det er allerede i fremtiden, det vil alltid være i fremtiden. Jeg tjener $1 million i året. Så sier de det at, ok, da øker du sannsynligheten for at en dag så kjenner du faktisk til å tjene den $1 million i året. Ok, det holder deg i alle fall i godt humør så lenge du sier det med som overbevist. Så det kan vi gjøre. Vi kan si ting til oss selv repetitivt, og det kan hjelpe. Regnestykket, hvis jeg sier 356 234 ganger 256 345, kom igjen. Nei, jeg kunne ikke heller ha sagt 43 pluss 52. Det kan vi gjøre, men når jeg sier 43 pluss 52, hva gjør dere da? Jeg tar tierne først. Så 43 pluss 52, 4 pluss 5, 9. 43 pluss 52, 2 pluss 3, 5, 95. Men hva har jeg gjort nå da? Jeg har manipulert ting, sant? Jeg ser det for meg, flytter disse tallene rundt opp og ned, jeg sier ting til meg selv. Hei, jeg kontrollerer mine tanker. Men hvis vi har dette lange regnestykket nå da, så vil de fleste av dere si, nei, dette klarer jeg ikke. Nei, så store tall og gangene med hverandre er helt umulig. Ok, men hvis du får papir da, kunne du ha klart å gjøre det da? Og hvis jeg får papir og god nok tid på meg, så skulle jeg nok klart å regne ut det vanskelige regnestykket også. Nå ser dere litt hva jeg hinter inn mot. Papir, skriving. Skrivekunsten er veldig bra. Skrivekunsten er veldig bra. Det er derfor vi har det samme arbeidsbøkene i kognitiv terapi, sånn at det skal skrives ned. Planlegging av et dag eller et selskap, der vil nok de fleste av dere sette for seg, så gjør vi det, og så gjør vi det, og så må vi få henne til å lage den kaka, og så må vi få han til å ta med den salaten, og da, så gjør vi det. Hvor mange av dere ville gjort dette her uten å skrive ned det eneste ord? Veldig få. Hvis det er mange ting å ta tak i, så må vi bare skrive ned. Se for seg suksess. Det kan være veldig nyttig. Har dere sett for dere at dere får suksess på et jobbintervju for eksempel, så øker dere sannsynligheten for at det skjer. Men poenget er egentlig at du kan se for deg den suksessen på kommando. Du sier, yeah, og så sier det, og så sier det. Vi kan se for oss ting i fremtiden. Så, fordi du kan kontrollere tanker, do it. Og gjøre det. Men, er det så lett, og det høres så lett ut når du gir disse eksempler, men jeg klarer ikke å kontrollere tankene om relasjonene mine og sånt til andre folk. Det er vanskelig det. Ok, lettere sagt enn gjort. Okay. Tankene går som regel på tomgang, og da går det på en negativ tomgang. Det går på bekymringstomgang, for å si det sånn, hvis vi ikke gjør noe med det. Hvorfor tror dere det kan være naturlig at tankene går litt i negative retninger, i bekymringsretninger spesielt, hvis vi ikke kontrollerer det? Kan det ha noe for seg? Tenke negativt? Det er faktisk ganske naturlig. Det er det som fører til overlevelse. Hvis du går rundt og bekymrer for om du har nok mat til vinteren, om du har betalt alle regningene du skal betale, om du har nok regninger, om du har nok penger til neste måned og så videre. Det er faktisk ganske nyttig for å overleve. Så vi er laget for å tenke negativt. Vi er laget for å tenke negativt, men verdens lengste illustrasjon, det kan bli litt for mye av det gode. Så tenker en for negativt, så blir det tunge dager, så blir en deprimert, for å si det sånn. Så oftest negativt omgang, og da må vi faktisk bruke litt verktøy for å komme oss på rett kjøl igjen. Da har vi dekkskifte i historien. Kan alle her skifte dekk? Ja. Noen nikker i alle fall.
Yes, men i alle fall, tenk dere at dere ikke kan skifte dekk. Prøv å sette dere inn i den situasjonen. Det var sikkert den første gangen for dere også. Tenk dere at dere er helt sånn på bærturen når det kan skifte dekk. Og man sagt, ja, nå må du skifte til vinterdekk. Nå er det snart snø. Frosten er kommet, det må skifte til vinterdekk. Ja, det er greit det. Alle andre klarer å skifte disse dekkene, må vi prøve jeg også. Så går vi bort og tar litt denne lytteren der. Satt litt fast, men ok, alle andre har prøvd det. Det er sikkert bare til å ta godt i, så klarer jeg sikkert å åpne disse skruene der. Det må jo være en eller annen måte å åpne de skruene på. Nei, det går ikke. Og så kommer naboen og sier, står du her og prøver å åpne disse skruene med hendene? Du må jo ha en nøkkel. Det ligger en nøkkel oppi bagasjen når du skal dusje. Så ser du, det passer jo akkurat inn på mutteren. Og så begynner du å skru den veien ned klokka. Dette er satt fast i. Så kommer naboen forbi og sier, nei du må vite hvordan du skal bruke dette verktøyet. Du må snu mot klokka, du får åpne mutter, så må du skru mot klokka. Ja vel, setter du den inn på og begynner å trykke litt mot klokka. Nei, dette her satt veldig fast, kanskje ikke ødelegger mutteren hvis jeg trykker for hardt. Så kommer naboen forbi igjen og sier, får ikke du opp mutteren? Nei, du har lov å stige på den, du kan til og med hoppe på den, det gjør ingenting. Så hopper du på den greien, og så åpner mutteren. Så hopper du på alle mutterne til det åpner seg, og så klarer du å skifte det vekk. Men du ville aldri klart det hvis du ikke hadde hatt verktøy, og hvis du ikke hadde visst hvordan du skulle bruke det verktøyet. Så hadde du aldri fått av det hjulet. Jeg husker spesielt, jeg hadde en mutter som satt veldig fast, og jeg visste ikke hvor mye du kunne sette i gang med disse mutterne. Det var du er ekspert på det. Og da hadde jeg svigerfar, som hadde vært mekaniker hele sitt liv, og han festet en langt rør på denne lille dingsen som du setter på, og så tok han storslegg og så slo han til på det lange røret, og da åpnet mutteren seg. Ok, det visste ikke jeg at du kunne gjøre. Så du må kunne vite hva som er begrensningene og hva som du kan gjøre med disse verktøyene. Så nå skal vi over på verktøy mot depresjon. Yes. Matteoppgavehistorien, tenk dere at dere har denne vanskelige regnestykket som jeg sa. Ingen klarer det uten papir, men de aller fleste kan klare det med litt tålmodighet hvis de har papir og blyant. Handelistehistorien skal dere kjøpe 20 ting til en kake, og det er veldig viktige. Ingen som går og prøver å huske melk, smør, dere skriver det ned. Hvis det er ting som er viktige å huske på, så skriver dere det ned. Skrivekunsten er med andre ord en av våre beste oppfinnelser. En har sett det i historien. Når et samfunn har oppdaget skrivekunsten, så plutselig så er det en kjempehopp i alt det får til. Så det å kunne skrive ned ting er utrolig viktig. Nettopp derfor så må vi bruke den. Okay? Ikke tro at en skal klare å huske dette her. Skrive ned er en av de beste teknikkene på depresjon, på traume, på psykose og personlighetsforstyrrelser, så er det litt mer kunst å drive terapi for å si det sånn, men i alle fall på depresjon og på traume så er nedskriving en veldig stor del. Som andre ord, bruk teknikker som også påtvinger struktur og fokus. Det vi skal fokusere på, det skriver vi ned. Okay. Det enkleste er det beste. Her kommer vi igjen. Og det må jeg bare si, for det er en del av disse kognitive teknikkene er veldig enkle. Det virker så enkelt, en tror det, nei, kan dette der virke? Nei, dette tror jeg ikke på. Okay, nå er det så mange ganger i mitt liv jeg ikke har trodd på disse teknikkene, men jeg har vært åpen nok til å faktisk prøve dem. Ok, så da har jeg oppdaget det. Ok, det enkleste er det beste. Nå er det jeg som sitter og ser på nettet her, så jeg må bare huske å sette på den mikrofonen og ting. Så enkleste er det beste. Djupt vitenskapsteoretisk prinsipp. Du skal akseptere den teorien som forklarer ting på den letteste måten. Det er den du skal akseptere hvis jeg forklarer litt godt ellers. Så påpeker gjerne det for deg som er litt sånn intellektuelle og forventer at dere skal få virkelig kompliserte ting på stokken. Så det vil være systematisk at en får resultat. Og ved å repetere, og da kommer sit-ups-historien. Tenk dere at dere har hørt at jeg har lyst til å få veldig flat mage. Hørt at sit-ups er tingen. Ja? Ja, det har vi lyst til. Nei, det er ingen som har lyst til det. Men bare for et eksempelets skyld. De som har hørt at sit-ups virker veldig bra. Ja, vi går med speil og så ser han hvordan kurva ligger. Så legger du deg ned og så tar 3 sit-ups. Yes, jeg har gjort sit-ups. Det var det som skulle virke. Så renser seg opp og sier, nei. Kurva var fortsatt litt sånn utover. Nei, den teknikken har nok ikke noe for seg.
Kanskje det virker på andre, men virker i alle fall ikke på meg. Hva som problemet? Kanskje måtte repetere litt, kanskje måtte la det gå litt tid. Yes. Og litt sånn det på de samme depresjonsteknikkene. Litt i motsetning til angstteknikkene, så må en ta litt tid for å få det til. Det går ikke på 5 minutter for å si det sånn. Selv føler meg så deprimert, faktisk kan gå på 5 minutter, at en føler seg litt bedre. Så kan det være lurt å ta tak i de tingene som gjør at du blir deprimert, for eksempel negative tankemønstre. Så nå skal dere få noe praktisk som vi skal gjøre med et lite øyeblikk. Og dette her en av favoritteknikkene mine, og en av de teknikkene som nesten alle begynner å bruke med en gang etter det kurset her. Og det 3 gode ting-teknikken. Så det masse smilende mennesker her, sånn gode ting i hverdagen. Det 3 gode ting. Forskning viser det enkleste og det mest elegante det beste. Og det rett og slett, her instruksjon. Skriv ned hver dag minst 3 gode ting som har skjedd den dagen. Så enkel instruksjon. Og en av de største forskerne på depresjon, Martin Seligman, han var en av de som fant ut at vi skal faktisk prøve ut positive ting mot depresjon. I stedet for å bruke all vår energi på å finne ut hvorfor folk blir deprimert, så skal vi heller studere folk som lykkelige og høre hva de gjør. Og da var de som holder seg lykkelige, de flinke til å fokusere på positive ting. Så de prøvde å lage metoder som kunne få oss til å fokusere på det positive i livet vårt. Og da var det den som kom ut som klare vinner blant mange veldig fine teknikker. Det var skriv ned hver dag minst 3 gode ting som har skjedd. Ok? So simple. So simple. Og den der faktisk ikke så veldig vanskelig for pasientene til å gjøre heller. En av de andre, den negativt mange positive som dere skal lære om en liten stund, den litt vanskeligere for folk til å gjøre, men den også veldig nyttig i mange tøffe situasjoner. Legg lista lavt, det ingenting som for dumt. Nå har jeg nettopp en pasient som, når han på det dårligste, så må han bare gripe tak i selv det minste positive, og da kom det, for han til å sende et SMS til meg, så jeg sikker på at han gjør det. Da kom det, katten lå så godt på fanget mitt. Ok, da vet jeg at han ganske dårlig når det det beste han hadde den dagen. Men allikevel så sier jeg så flott at du klarte å fokusere på den lille fine detaljen. Så det var et godt øyeblikk. Flott, sier jeg. Så legg lista lavt. Gjør det gjerne på SMS med ungdommer og sånt, for deg til å sende til dere på SMS, så blir det mindre lekseaktig. Alt jeg må skrive i en kladdebok virker som en lekse. Så på SMS, 3 gode ting på 20 sekunder. Sånn det så kjapt. Og dette her gir en veldig god sånn positiv selvinnsikt. Dere kan bli veldig overrasket over at dere alle skal prøve å gjøre dette her fra i dag, i alle fall til i morgen. Prøv å skrive ned 3 gode ting som har skjedd i dag. Og dere kan bli litt overrasket over hva dere faktisk skriver ned når dere ser mønstret i dette her. Når jeg begynte å bruke denne her, så sa jeg må skrive ned, så jeg skrev ned litt forskjellige ting. Og så kom det veldig mye igjen småting som jeg hadde gjort med datteren min, som da var 8 år. Hun var så bortskjemt at hun ville at alltid det skulle kle på strømpebukser. Da 8-åringer skal kunne klare å ta på seg strømpebukser selv. Pappa, ta på meg strømpebukser! Jeg kom ofte igjen at det var sånn god liten stund akkurat den der når jeg tok på strømpebukser på en måte kjente hun litt bort da. Så jeg bare kom igjen og igjen. Da oppdager jeg jo, det noe som virkelig gir meg livskvalitet å gjøre sånne små ting sammen med henne. Og det er mange som ser det at det går igjen veldig mye ting som de har gjort med ungene, ting som de har gjort sammen med venner, og så kanskje praktiske ting som de får gjort. Aha, det var jo 3 gode positive bein å stå på, praktiske ting, venner og barna dine. Så ser en det som gir livskvalitet, så det gir en veldig sånn positiv selvinnsikt. Viktig element å skrive hele setninger, ikke bare skrive et lite stikkord. Jo helere setningene jo mer fokus får du på, jo mer husker du at du har skrevet med. Jo mer klarer du å tenke på det hvis du har skrevet en hel setning. Skriv gjerne 2 til 3 setninger om hver ting, sånn at en får med en liten sånn slags analyse av det også. For eksempel, fikk en hyggelig SMS fra Bertha. Det er kjekt å se at hun tenker på meg. Vennskap er viktig for meg. Ja, skriv et par sånne litt rundt omkring setninger om hva. Det gir mer fokus, og da blir det mer kjøtt på beina for å si det sånn. Og så kommer det en ting som
jeg ikke kom på før den pasienten min sa det. Ingen av mine voksne pasienter hadde kommet på dette. Så enkelt ting. Alle burde ha kommet på. Og det var en 16-åring som jeg endelig hadde fått til å gjøre dette her. Han var så mot å gjøre dette, men til slutt hadde han gjort det, og strevd med dette der helt veke. Og som mange så fikk han det ikke til på andre eller tredje dagen, så plutselig var det ikke en god ting. Han ble så irritert at han hadde bestemt seg for at nei, dette skal ikke skje igjen. Nå gjør jeg 3 gode ting. Helt bevisst, sånn at jeg vet at jeg har 3 gode ting å skrive. Ingen av de voksne hadde kommet på det. Jeg hadde ikke kommet på det. Så logisk. Du kan bestemme deg for å gjøre det tingene som du vet av erfaring at det der blir en god ting for meg. Så får du flere gode ting i livet. Så der kommer den. Gjør 3 gode ting, så du er sikker på at du har noe å skrive. Gå den turen med barna dine. Les for deg om kvelden. Vask de 3 maskinene med tøy. Men gjør det helt bevisst og si, ok, nå har jeg gjort en god ting. Nå skal jeg følge henne gamle damer over fotgjengerfeltet. Det var en god ting. Yes! Ok. Gjør det gjerne sammen med en partner. Hvis det er litt sånn samlivsproblem i dette her, som ofte kommer med når den ene har psykiske problem, når den ene kommer i behandling. Ok, gjør det gjerne sammen med partneren. Begge to finner sine gode ting, og så kan en sitte om kvelden og dele det, og begge skrive ned sine ting i sin bok. Og en kan godt gjøre det sammen med ungene sine. Det er mange som får veldig mye ut av det, å lære ungene sine å tenke positivt på den måten her. Og det er en del som har prøvd å få inn i skolen etter hvert. Jeg har sagt til alle disse lærerne som er pasienter, prøv å få dette her inn i skolen. Så, nå skal dere få lov å gjøre dette her med hverandre. Prøv å forklare på samme måten, at for å lære seg å fokusere på det positive, så skal dere skrive ned hver dag minst 3 gode ting som har skjedd. Så nå skal dere ta en enkelt sånn med finne en ny partner. Det er skikkelig sånn partnerbytte her. Finne en ny partner, så dere blir kjent med en ny person. Så dere prøve å forklare teknikken, hva som er poenget med dette her, at dette her virker veldig bra. Prøv å legge opp til litt sånn placebo-effekt, med at dette her er bra, forskning viser, og så videre. Gi maksimum av dette der, og få den andre til å da komme på 3 gode ting for det som skjer fra i går. Prøv å gjøre det ekte, sånn at dere ser at det kan være litt vanskelig å finne disse tingene. Hva er det som hjelper av oppmuntring fra terapeuten når det gjelder å finne dette der? Så finn en. Hvor mange er vi i dag? Er vi akkurat 10 eller 11? Så ene gruppa må bli 3 da. Så bare prøv å finne dere en, og så skal dere gjøre 3 gode ting, og skrive det ned, sant? Den som er pasient må skrive det ned. Ok? Go for it! Prøv å finne en dere ikke har sammen, en dere ikke kjenner.